Du kan nose-grind kuken min siden den så lang. Der, ja. Hva er så stor fart? Så feiler du da, her er noob, ass. En av hjulene, Andrikse. Feiler du stor? I dag. Er du opptatt utkvelden? Er du i Svelvik, eller? Skjønner du noen? Det var ikke lastebilen her. Jøy! Offen! Switch, eller? Du skriver 63 andre, eller? Fløtt, da! Det ikke mye feil! Ikke dra nå! Dogslide! Oh my god! Wow! Yeah! Det er kaldt. Det er kaldt. Ja, men så begynner å skate da. Ja, men det er ikke noe kult da. Det er vel i nøste der da, da, moro. I nøste! Det er bare frossen tennis. Ja, det er bra. Hva får vi hvis jeg lander kickflip der nå? Det gir meg mot å få det. Stort det. Så får man nytta på vanillekola. Så gjør. Skal vi se da? Så det blir jo farlig at det ikke er nå. Ja, ikke dytte vekk da. Jeg mener til kick. Kickflip sa du? Ja. Den. Ja, nesten da. Gag shit, you know what I'm saying? Jeg er alltid bredt. Altid bredt. Det er skikkelig bra. Det er herlig. Det må være lov. Godt ikke så? Ja, faen meg. Det var veldig fort. Så du var
prate, etc. Skal du trikse litt? Ja, jeg skal. Ja. Noen plata skal jeg ikke. Du får kjøpe den for 500. Pluss pant. 32 kroner da, ok? Det er det siste gir.